Nå skal vi prøve oss på spillestemmen på «Tenn et lite lys». Den låter veldig fint på et klokkespill. Og det er viktig at du har fist der. Nå har jeg et kromatisk klokkespill, så jeg har den her. Men ellers så kan du bare bytte ut F-en med en fiss. Først så kommer det en veldig vakker intro. Og den går slik. 1, 2, 3, 4, 1. Prøv det samme. Sett på pause og begynn. Du starter på en H. Da har vi kommet til verset på «Tenn et lite lys». Og der er det litt sånn kommentarer i klokkespillet. Nå skal jeg spille stemmen mens jeg synger til ved siden av, sånn at du hører litt hvordan den går. Vi skal starte på en G når vi spiller. Og etterpå så skal vi få flytte oss opp til en C. La da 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 da. Så kommer refrenget. Ok, se gjerne på noten og prøv deg litt på egen hånd. Så kommer vi til refrenget. Og der er det veldig fint om du er med og spiller på andre og tredje og fjerde refreng. Da skal vi starte på en D, og så går det slik. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Det er det første du skal spille. Sett på pause nå, og så øver du deg på akkurat det. I start sluttet vi på en G, og nå skal vi fortsette på den samme G-en. Den blir eneren vår i den neste delen. Jeg tar noen takter av gangen, og så kan du prøve det etterpå. 2, 3, 4. Det holder. Prøv på akkurat det samme. Vi sluttet på en E forrige gang, og nå fortsetter vi derfra. Og nå kommer halen av dette refrenget til å gå inn i det som er et slags mellomspill. Så vi starter på E, og så spiller vi E. Og så videre. Ok. Da tar vi refrenget, og det refrenget går rett over i et mellomspill også. Jeg synger melodien ved siden av, sånn at det er litt lettere å høre hvordan det blir sammen. Litt roligere enn vi ellers tar det da. 2, 3, 4. Nå skal vi ta kodan, og der er det et lite sånn halleluja-kor. Syng halleluja, som kommer til å låte vakkert ved siden av. Men det vi skal spille, det er følgende. Vi starter på en D, og så går det slik. 3, 4. Sett på pause og prøv det samme. Det temaet, det skal du spille to ganger. Og så kommer det til slutt bare to små takter til som går slik. 3, 4. Det var det hele. Da skal jeg synge halleluja-koret på slutten, mens jeg spiller spillestemmen.
Så vi starter altså og tar hele kodan. 1, 2, 3, 4. Sing halleluja, sing halleluja, sing halleluja. Sing halleluja, sing halleluja, sing halleluja. Halleluja. Der har vi hele. Da skal vi prøve oss på hele spillestemmen på tenn et lite lys. Så vi står klar med hånden vår, og nå får vi et playback I bakgrunnen, som gjør at det blir mye morsommere når vi øver. Vi prøver. Som det andre vers, for der skal vi være med å spille. Så kan vi jo late som dette fjerde vers, og da spiller vi. Og så videre. Da kan du øve videre på egen hånd.